Så rann jeg med atro i Trudjanhelsingar. Hallo, Tid. Hallo. Gosse fyrir overstendene så ikke ut til Tikkon Trimon. Jeg har kaffe og munn og kak. Ja, det er i morgen og sundag. Ja, han ikke det Nei, det har vi da bestemt ikke. Du grønner han, nei, det har vi det ikke. Gosse fyrst og halte overstendene på? Ja, det har vi danser jo. Ål. Det kan jeg kvål. Ja. Først du lukket tiltak? Ja. Kabarett. Ja? Og hva sier han her, Råa? Ja, jeg fikk kabarett. Sutt jeg med kjallene og vred utspilt han her. Ja, det er det samme som her. Jeg vet at Max har noen åter å få seg en øl. Få det sjunket. Ja. Og hva kjører du? Först var det där var kaffe och kakor bara. Nej, jag visste väl något och grodor så vet. Ja ja. Ja ja, men goda överstående. Tack för det.